من لبيك من لبيك من شارب بروفيت لبيك من لبيك من لبيك من شارب بروفيت لبيك من لبيك من لبيك من شارب بروفيت لبيك من لبيك من لبيك من Prophet konge navara bia velkommen velkommen konge navara bia velkommen velkommen konge navara bia velkommen velkommen Og en ikke sende bud Og en ikke sende bud Velkommen, velkommen Velkommen, velkommen Velkommen, kjære profete Velkommen, velkommen Velkommen, kjære profete Velkommen, velkommen, velkommen Profete, ankomsten til den berømte Velkommen, velkommen Ankomsten til den berømte Velkommen, velkommen Alle roper igjen og igjen Alle roper igjen og igjen Velkommen, velkommen Velkommen, velkommen Velkommen, kjære profete Velkommen, velkommen Velkommen, kjære profete Gyng i vei i syndere De har kommet smilende Gyng i vei i syndere De har kommet smilende Dommedagens frelsere Dommedagens frelsere Velkommen, velkommen Velkommen, velkommen Velkommen, kjære profete Velkommen, velkommen Velkommen Profete Attare ropte ute ved sine ved oppstandelsen Attare ropte ute ved sine ved oppstandelsen Altså på dommedagen, når alle skal bli gjenopplivet igjen For Attar, Amir eller Sunnat Moulan Elias Kadri sa Han som har skrevet dette diktet på Urdu Som har oversatt norsk av Bedre Alfra Dawat Islami Han sier at når jeg får æren av å se den hellige profeten sallallahu alaihi wa sallam på oppstandelsesdagen, altså på dommedagen, så hva vil jeg gjøre? Attare ropte ute ved sine ved oppstandelsen Velkommen kjære Mustafa Velkommen kjære Mustafa Velkommen kjære Mustafa Velkommen, velkommen Velkommen, velkommen Velkommen kjære profet Velkommen, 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 kjære profete Velkommen, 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 kjære profet Sallallahu alaihi wa sallam, sallu ala al-habib